Drømmer du om en stor eiendom på landet? Da har vi nå en kjempeflott boligmulighet på Gjemnes, nærmere bestemt på Storlandet. I Storlandsvegen 158 selges det nå en romslig enebolig med stor tomt, flotte uteområder, veranda og ikke minst nydelig utsikt. Boligen er innholdsrik, og innendørs finner vi blant annet en stor og pen stue med vedovn, varmepumpe og utgang til veranda. Det lekre kjøkkenet har flis over benken, praktisk spaløsning, integrert komfyr og opplegg for oppvaskmaskin. Det flotte hovedbadet ble oppusset i 2012 med innredning fra Lindbad. Det er også to toalett og et dusjrom i tillegg. Boligen har totalt fire soverom, og hovedsoverommet kan by på god lagringsplass. Det er også en kjekk stue nummer to, et praktisk vaskerom med klessjakt fra loftsbadet, og ikke minst en nydelig veranda med utepeis. Nyt utsikta og livet på den flotte verandaen fra din store og fine eiendom i landlige omgivelser på Storlandet. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen, ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65 000 eller espen@viseiendom.no.